Ja, men då går vi bara rätt och slett tillbaka till Daniel, profeten Daniel. Vi håller ju på där i det åttonde kapitel. Så har vi ju cirklat lite runt omkring en historisk person som inte är namngitt i Bibeln, men som alla historiker och alla som känner utvecklingen i dessa rikena vet vem det drejer sig om. Dette ene av disse fire hårene som skjøt opp etter Alexander, den store, som var den store mannen, når han falt, døde, så Gud fjernet han, så var det fire av hans feltherrer som vokste opp som fire hårene. Og et av dem leser vi om, som da er Antiochus Epiphanes. Og det er hans rike, som strekte seg større ut, mer ut i omkrets enn noen av de andre rikene som vi har talt om. Det er også et bilde på Antikrist, som jeg har sagt flere ganger allerede. Antiochus Epiphanes er et forbilde på Antikrist. Og aldri har Satan lykkes å samle sin makt i større omfang enn da gjennom Antiochus Epiphanes og så gjennom Antikrist. Aldri har det noen gang vært et større verdensrike enn det som Antiochus Epiphanes hadde på den tiden, og som Antikrist kommer til å ha nå i endetiden. Og det vil strekke seg over et stort område. Det ser vi i det 8. kapittel og 9. verset. Det står, og av det ene av dem skjøt opp et nytt tårn, som fra først av var lite, men siden ble overmåte stort, mot syd og mot øst, og mot det fagre land. Så det er det største omfang. Og så ser vi videre i versene nedover der, og det vokste like opp til himmelens herr, merkelig uttrykk, himmelens herr, og kastet noe av herren, av stjernene. Der står det en fotnote i min bibel at disse stjernene er Guds folk. Det er jo teologene som har gjettet seg til det da. Ja, like til herrens fyrste hevet det seg. Det tok fra ham det stadige offer, og hans helligdomsbolig ble omstyrtet. Og sammen med det stadige offer ble herren overgitt til ødeleggelse for frafallets skyld. Og hornet kastet sannheten til jorden, og det hadde fremgang med alt det foretok seg. Dette med himmelens herr, det kan jo selvsagt bety Guds folk. Og hvis vi snakker om Guds folk på den tiden, så var det bare ett folk, og det var Israels folk. Det var Israels tolvstammige folk. Så vet vi også at himmelens herr, det kan bety, jeg satt og slo opp dette i Bibelleksikon eller Bibelordbok, det kan også bety det som vi finner i Apostlenes gjerninger 7:42. Der står om Israels folk, vet du, det er denne talen som Stefanus holdt for rådet. Der sier han, men Gud vendte seg bort og overga dem, altså Israels folk, til å dyrke himmelens herr, som skrevet er i profetenes bok, Israels hus, ga dere meg vel slaktoffer og andre offer i 40 år i ørkenen. De ga seg til å dyrke himmelens herr. Og du vet, han sier det, Stefanus, at dere bar med dere Molochs telt og guden Remfans stjerne. Altså, de bar med seg et bilde på soljakken Remfans stjerne. Jeg liker best å la skrift fortolke skrift, og da benytter vi det prinsippet her. Når vi lar Bibelen selv fortelle hva himmelens herr er, så sier han nettopp det. Mot Gud vendte de seg bort, og de ga seg steden i ferd med å dyrke himmelens herr. Det er Stefanus som sier det om Israels folk under de 40 år i ørkenen, og da var det i hvert fall ingen forfølgelse av Guds folk, slik som teologene har skrevet under her. Det kan også dreie seg om englene, for i Joel kapittel 2 og vers 9-10, så står det foran dem du vet Herren fører sin herr frem, sammenlignet der også med gressopp og sin gressopp her, jeg har talt om det på en spesiell kassett for noen år siden. Foran dem skjelver jorden og ryster himmelen, sol og måne, sortner og stjernene holder opp å lyse. Og Herren lar sin røst høre foran sin fylkning, for hans herr er såre stor, og sterk er den som fullbyrder hans ord. Da er denne himmelens herr en herr av engler.
Men intet av det som da henvist til på den måten kan allikevel gjelde Antiochus Epifanes. Han hadde ikke et slik et herredømme. Det strekte seg ikke så langt som til himmelens her. Men kanskje at du kan si at han vendte seg mot Guds folk i Israel. For i vers 13 så står det: «Så hørte jeg en av de hellige tale, og en annen hellig sa til ham, for hvor lang tid gjelder syn om det stadige offer, og det ødeleggende frafall, og at både helligdom og hær overgis til nedtredelse.» Så her kan du også da si at himmelens hær kan være Guds folk på den tiden som Antiochus opererte, men han hadde likevel ikke på langt nær den makt over Guds folk og nedtrykkelse av Israel, som det vi vet at antikristen har. Så hornet står det nemlig her. Der står her i det 8. kapittel, at i det 11. verset: «Ja, like til herrens fyrste hevet det seg.» Så det er bare en som er herrens fyrste, og det er Jesus Kristus selv. Herrenes fyrste. Det må være Jesus Kristus, som er omtalt også i det 25. verset. Og der står det: «Og fordi han er klok, skal hans svikefulle ferd lykkes for ham. Han skal opphøyes i sitt hjerte, og han skal ødelegge mange i deres trygghet. Ja, mot fyrstenes fyrste skal han sette seg opp.» Fyrstenes fyrste, det er nødt til å være han som Bibelen kaller kongenes konge og herrenes herre. Det er sånn som det står her. Så leser vi det 11. verset, at denne fyrsten som vi leser om her, han tok bort det stadige offer, og Guds helligdoms bolig ble omstyrtet. Det kan du ikke til fulle si om Antiochus Epifanes, men til en viss grad, så vi bare skal så vidt nevne. Men til fulle kan du si det altså om antikristen, og han står frem. Og det ble overgitt, som det står i det 12. verset, og sammen med det stadige offer ble herren overgitt til ødeleggelse for frafallets skyld. Det skjedde ikke til fulle på Antiochus Epifanes tid, men det kommer til å skje til fulle i antikristens regime. Så det frafallet, det finner vi omtalt i det 12. verset, og sammen med det stadige offer ble herren overgitt til ødeleggelse for frafallets skyld. Frafallet var stort i Israel på denne tiden ved det fjerde hornets fyrste, Antiochus Epifanes, men frafallet i Israel, det kommer til å kulminere i når de antar, ikke Antiochus Epifanes, for han antok de aldri, men når de antar Antikrist som Messias, som leder for Guds folk, og innsetter han som sin konge og sin fyrste. Det er frafallet som var på Antiochus Epifanes tid, det er beskrevet veldig nøye i de apokryfiske bøkene, og da i Makkabeer-bøkene. Det er interessant lesing, det er noen år siden jeg leste det, men jeg sjekket opp i det igjen. For Antiochus, han utstedte en ordre om at hele hans store rike, det store verdensrike som han da styrte, skulle ha en felles gudstjeneste, en universal gudstjeneste, og i den skulle jødefolket være en del. Gud hadde altså ikke noe et spesiell nasjon Israel, men Gud hadde plutselig fått hele verden som sitt folk under ledelse av Antiochus Epifanes. Antiochus, han lot bygge et alter for sin favorittgud, som var Zeus. Han lot bygge dette alteret for yndlingsguden, som jo er olympiadenes gud, som er Zeus, og som dyrkes mer i dag, kanskje i verden, enn noen gang i verden tidligere. Hele olympiaden er iscenesatt og drives, og kreftene, de okkulte kreftene i sporten, drives av disse tidligere gudene, hvor Zeus var hovedguden. De hentet jo sin kraft fra Olympus, og derfra olympiaden til dels har sitt navn. Så er det at ødeleggelsens ved og styggelighet ble satt inn i Guds tempel ved at Antiochus, han lagde altså et bilde, han bygde et alter, og på dette alteret plasserte han et bilde av sin yndlingsgud Zeus, og det plasserte han opp på høyalteret på nådestolen
i det aller helligste. Han ga denne guden hovedplassen, der som Shekina-lyset skulle lyse mellom kerubene. Der plasserte han altså sin, det som Bibelen kaller ødeleggelsens vedersygelighet. Det var et hån imot den levende Gud, selvsagt. Det var så til de grader blasfemisk som noe over hodet kunne være, som vi har lest om her. Og der på dette høyalteret, aller helligste, der offret han til og med en gris. Grisen som jo var det urene dyret, så kan vi si gode Gud, offre en gris på høyalteret. Offre en gris på høyalteret. Nå offret han den ikke til Herren i sånn måte, men han offret den til Zeus, som jo var plassert der hvor Gud skulle være. Og vi vet at det er jo den plassen Antikrist kommer til å ta. Han skal sette seg selv inn i Guds tempel og gi seg selv ut for å være Gud. Og for å gi seg ut for å være Gud, så må han jo gi seg den plassering som Gud hadde. Og Gud var plassert som et Shekina-lys imellom vingene på kerubene. Så der inne må Antikrist finne sin stilling en eller annen, på en eller annen måte, som er uforklarlig. Som hele verden skal se bildet av han når han figurerer som Gud, som den suverene Gud, på høyalteret i det aller helligste. Så kan man grysse av det og si, det er forferdelig, kommer det til å skje? Så må jeg jo si at ja, nå må jo jeg være forsiktig, for nå hører jeg jo fra alle kanter at jeg kritiserer alle kirkesamfunn, så derfor skal jeg ikke gjøre det i kveld i hvert fall. Men la meg bare si det så beskjeden som jeg kan, at rundt omkring i menighetene offrer de griser på alle altere. Regelrett, og jeg skammer meg ikke et øyeblikk for å si det, kirken i dag er blitt spesialister på å offre det urene, på å fremstille grisene som det som skulle behage Gud. Vet du, så Antiochus Epiphanes, han har sannelig fått mange etterkommere i sin slektslinje. Vi er glad for vi kommer med på en sånn gudstjeneste. I vers 12 så står det at hornet kastet sannheten til jorden. Hornet kastet sannheten til jorden. Sannheten ble kastet til jorden. Og det er sannheten den gangen i det gamle testamentet. Så kan du si sannheten i dag, som Antikrist skal kaste til jorden, er en langt større åpenbarelse av den sanne Gud enn det som Antiochus hadde gikk til angrep på. Det som Antikristen kommer til å gå til angrep på, det er en langt større grad av sannheten enn det som var på den tiden. I Sakarias 14, og vers 1 og 2 og 3 står det, «Se, det kommer en Herrens dag, da det herfang som er tatt fra deg skal skiftes ut i din midte, for jeg vil samle alle hedningfolken til krig mot Jerusalem, og staden skal bli tatt, og husene blir plyndret, og kvinnene blir skjendet, og halvparten av staden skal måtte gå i landflyktighet, mens resten av folket skal ikke utryddes av staden, for Herren skal dra ut og stride mot disse hedningfolk som han før har stritt på kampens dag.» Her er det Herren grep inn og stred i kampen, selv om mye av folket var ødelagt. Men dette ordet viser en veldig fin ting, det som vi leste her, i det 13. verset i det 8. kapitlet. Det viser en veldig stor og fin ting, at selv om alt var svart, og det så ut som at alt var ute med Guds folk, han seiret over de hellige, han seiret over Gud, dyttet Gud ut av sitt eget hus, og satte seg selv i spissen, rev ned de hellige ting, og satte opp ødeleggelse ved det styggelige, fjernet Guds Shekina, og satte inn en gris og et bilde av den olympiske guden. Alt dette, det synes jo som at Gud og hans sag var jo nå fullstendig tatt til fange. At Gud hadde måttet strekke sine våpen og melde pass. Så finner vi allikevel i det 13. og 14. verset trøstende ord. Så hørte jeg en av de hellige tale, og en annen hellig sa til ham som talte, for hvor lang tid gjelder synet om det stadige offer og det ødeleggende frafall, at både helligdom og herr overgis til nedredelse, og han sa til meg, 2300 aftener og morgener, så skal helligdommen komme til sin rett igjen. Det synes ikke som det var noe mulighet for Gud å reise seg opp av denne aska. Ut av dette totale, åndelig tilsynledende sett, nederlaget. Men så viser det seg likevel at selv om sannheten ble trampet ned,
Alt som hadde med Gud og hellighet ble fjernet og trampet ned og tilsmusset, så hadde Gud alt under fullstendig kontroll. Og det er en ting som vi skal lære av Bibelen. Gud har alltid alt under fullstendig kontroll. Han sier til de stolte bølgene så langt, og ikke lenger her må de legge seg. Sånn er det at Gud er, og han har fullstendig kontroll. Og derfor så sier han at hvor lenge skal dette frafallet være? Hvor lenge skal djevelen få regjere til synladende fritt og romestere og justere som han vil? Så sier Herren, jeg har gitt han en nøyaktig tid. Jeg har gitt han 2300 aftener og morgener. Han sier jo her at det er stadig offer. Skulle litt lindig, så skulle det han sier her. Han sier i det 11. verset, det stadige offer. De tog, altså Antiochus Epiphanes tok ut fra helgen om det stadige offer. Det stadige offer, det var delt i to. Husker du det var delt i to? Det var delt i, i morgenoffer og aftenoffer. Det står egentlig om ved aftenoffer og morgenoffer. For det at Israels dag begynte om kvelden og slutta før kvelden neste dag, der står det det aftenoffer og morgenoffer. Det hørte til samme da. Dagen begynte med aftenen, og sola gikk ned, så begynte dagen. Og da var det aftenoffers tid. Og det er mange ting man kunne si om det, for Bibelen taler om aftenoffers tid. Men det som er nemlig det at når det da står at det var 2300 aftener og morgener, så betyr det altså at det var 1150 morgenoffer og 1150 aftenoffer. For der står at det var 2300 aftener og morgener. Ikke sant? Så det er altså 1150 aftener og 1150 morgener, som betyr 1150 dager. Så vet du at det var summen av den trengselstiden, var 1150 dager. Så kan du si at antikristens trengsel vil vare et hakk lenger enn Antiochus Epiphanes trengsel, for antikristens trengsel vil vare 1260 dager. Og her har vi Antiochus Epiphanes, den varte altså 1150, mens antikristens vil vare 1260. Så kan man si, vil antikristens trengselstid vare i 1260 dager? 42 måneder, ikke sant? Den store trengselen. 3,5 år, vil den det? Varte, jeg hadde slå opp dette her i dag, varte trengselen under Antiochus tid, varte den 1150 dager? Ja, ifølge de historiske nedtegnelsene som jeg sier, som du kan finne i Makkabeer-bøkene, de apokryfiske Makkabeer-bøkene, som behandler tiden faktisk mellom Malakias, du vet Makkabeus, tiden opprøret imot okkupasjonen av Israel på den tiden, så sier han at den begynte med at en av Antiochus' feltgeneraler fra omkring andre halvdel av august år 168 før Kristus avskaffet de daglige to offringene og avsluttet med at Judas Makkabeus i slutten av oktober år 165 før Kristus begynte å gjenopprette den ødelagte helligdommen. Og mellom disse to begivenhetene, at offringen ble avskaffet, og til at offringen ble iverksatt igjen, gikk det da altså 1150 dager. Makkabeer-bøkene angir det ikke nøyaktig på dagen, men sånn i slutten og begynnelsen av måneden, at det er høyst sannsynlig at det varte akkurat 1150 dager. Gud har kontroll over allting, det var det vi skal vite. Gud har kontroll, selv om alt ser beksvart ut. Så holder han timeglass i sin hånd, og når siste sandkorn er rent ut, så sier Herren, nå griper jeg inn. Når alt håp ser ut som all mulighet er rent ut i timeglasset, så sier Herren, nå er min tid. Nå er det deres tid over, og så er det min tid som begynner. Når du ser vers 14, så står det 2300 aftener om morgenen, så skal helligdommen komme til sin rett igjen. Dette uttrykket, jeg slo det opp i forskjellige bibeloversettelser, komme til sin rett, det kan også oversettes med så skal helligdommen renses til fulle, altså komme til sin rett. Det er uttrykket som tzvavdak, er det på hebraisk, tzvavdak, det kan også bety renselse. Sette i rett skikk og bli rett igjen.
og adventistenes grunnlegger, som noen tror var Ellen Golda White, hvilket det jo ikke var, det var William Miller, så hvis du leser adventistens historie, så begynner ikke den med Ellen Golda White. Hun tok over da Arthur Miller, da William Miller døde. Men de mener, det er derfor det heter adventistene, for det dreier seg om å forberede seg til Jesu andre komme. For før Jesus kommer for andre gang, så skal det gå en tidsperiode på 2300 år, sier de. 2300 år. Men her står aften og morgenen, ikke sant? Så kan du si at det er de adventistene som da går tilbake i tid, og som begynner å regne på denne tiden på forskjellige utgangspunkt. Skal ikke trøtte med det. Men da mener de at Kristus går da inn i den ødelagte helligdom og foretar en renselse. Da går han igjennom alt som kaller seg Guds folk. Alt som gir seg ut for å være Guds folk, og som ikke er det i vår tid. Så det er jo det som er adventistens store hodepine. For å si det litt stygt, du kan snakke med deg selv. Men det er jo disse store, hva skal jeg si, skrekkscenario, at der sitter en i dag som går igjennom bøkene og undersøker, er disse troende i dag en av de? Er de en av de? Hvis det ikke, så må de renses ut av Guds helligdom. Så der foregår det en utrenselse av Guds helligdom. Nå like før denne epoken går ut. Men min påstand her, det er at denne renselsen av helligdommen, den ble foretatt av Julius Maccabeus. Det var han som jeg leste om, som foretok den. Judas Maccabeus. Det var han som fullførte det oppdraget å rense helligdommen og innsette det stadige offer igjen, både morgen og aftenoffer. Ganske litt kjedelig stoff. Men Antikrist i 13. kapittel i Åpenbaringen, vers 7, og det ble gitt det å føre krig mot de hellige og seire over dem. Her er det den større Antiochus med Epifanes. Og der ble gitt det makt over hver stamme, folk og tunge og ett. Og alle som bor på jorden skal tilbede dyret. Hver den som ikke fra verdens grunnvoll belagt har fått sitt navn skrevet i livets bok og slammet som er slaktet. Trengselen under Antikrist, den vil bli verre enn noen annen trengsel. For du kan si, Israel vil da være så totalt forblindet at de tar imot Antikrist som sin messias. Der står i Matteus 24:21, for da skal det være en stor, så stor en trengsel som det ikke har vært fra verdens begynnelse inntil nå, og heller ikke skal bli. Og ble ikke de dager forkortet, da ble intet kjød frelst, men for de utvalgte skyld skal de dager bli forkortet. Ja, visst. Vi var vel inne på det når vi var inne på åpenbaringsboka. Men for de utvalgte skyld i den store trengselstid, det kan ikke være oss. Vi skal ikke være her da. Så må det altså være noen som Gud er fra evighet har utsett til frelse i trengselstiden, og det var jeg sterkt inne på når vi talte om åpenbaringen. Nummer to. Gud har et utvalgt folk iblant jødene, en rest som er utvalgt til å bli frelst under den store trengselen. Og det er for disse utvalgte, det er ikke for vår utvelgelses skyld. Vi har gått igjennom det som skal til for å teste vår utvelgelse. Så det har vi vært inne på. Du vet, Jesus sier i Johannes 5:43, jeg er kommet i min faders navn, og der takk imot meg. Kommer en annen i sitt eget navn, han tar det imot. Antikrist kommer i sitt eget navn, han tar det imot. Men når Jesus kom i Guds navn, så tok ikke imot han. Og det er på den måten at Israel kommer til å fylle sine synders mål. I Daniel 9:26 vers står det, og efter de 62 uker skal den salvede utryddes. Vi kommer til det senere. Etter de 62 uker skal den salvede utryddes og intet ha. Og staden og helligdommen skal den kommende fyrstes folk ødelegge, og enden på det er oversvømmelse, og inntil enden er det krig. Ødeleggelse er fast besluttet, og det er fordi at Israel oppretter da en pakt med den falske messias.
Daniel 9:27, og en uke, altså en syvårsperiode, skal gjøre pakten fast for de mange, og, i midten av uken skal slakteoffer og matoffer opphøre, og på vederstyggelighetens vinger skal ødeleggeren komme. Og det inntil tilintetgjørelse og fast besluttet straffedom strømmer ned over dem som ødelegges. Det er veldig sterke bilder og motbilder mellom Antiochus Epifanes og Antikrist, som vi skal se nærmere på når vi kommer til kapittel 11 i Daniels bok og vers 21-35. Vi kan lese det. Daniel kapittel 11 vers 21-35. Og på hans plass, når det snakker om Antiochus Epifanes igjen, på hans plass skal det oppstå et foraktelig menneske, som de ikke har overgitt kongedømmets herlighet, men han kommer uventende og tilegner seg kongedømme ved list og svik. Og de oversvømmende herrer skal oversvømme seg han og tilintetgjøres og ligge så forbundsfyrsten. Han gikk jo i kompaniskap med den egyptiske kongen Ptolemeus Filetor. Og efter at han har inngått forbund med ham, skal han fare frem med svik, og han skal dra ut og få overmakt med få folk. Uventende skal han falle inn i landets fruktbareste bygder og gjøre ting som hans fedres fedre ikke har gjort, herfang og rov. Og godt skal han strø ut til sitt folk, og mot byer skal han legge opp onde råd, og det skal vare en tid. Han skal oppbyde sin makt og sitt mot imot sydens konge, og komme en stor her, men sydens konge skal også russe til krig, men overmåte stor og sterk her, men han skal ikke kunne holde stand, for det ble lagt opp onde råd imot ham. De som eter ved hans bord skal felle ham, og hans her skal strømme frem, og det skal bli et stort mannefall. Begge konger, altså både Antiochus og Ptolemaios, har ondt i sinne, og mens de sitter ved samme bord skal de tale løgn, men det skal ikke lykkes, for enda dryger dem enden til den fastsatte tid kommer. Han, altså Antiochus, skal vende tilbake til sitt land med meget gods, og han skal legge opp råd mot den hellige pakt, og etter at han har utført dem, skal han vende tilbake til sitt land. Til fastsatt tid skal han atter dra mot syden, men den siste gang skal det ikke gå som den første gang, for skiv fra Kittim, det romerske riket, skal komme imot ham, og han skal bli motfallen og vende om og la sin vrede gå ut over den hellige pakt, og så skal han vende om og legge merke til dem som forlater den hellige pakt. Og herrer som han sender ut skal komme og vanhelle helligdommen, den faste borg, og avskaffe det stadige offer og stille opp den ødeleggende vederstyggelighet. Og dem som synder mot pakten skal han gjøre til hedning og ved glatt ord, men de av folket som kjenner sin Gud skal stå fast og holde ut. Og de forstandige blant folket skal lære mengden, og de skal falle for sverd og bål og ved fangenskap og plyndring til lang tid. Men mens de holder på å ligge under, skal de få en liten hjelp, og mange skal slå seg i lag med dem på skrømt. Og noen av de forstandige skal falle, så de kan bli prøvd og renset og tvettet til enden side, for enda dryger det med til enden til den fastsatte tid kommer. Her ser vi igjen at Antiochus er et tydelig bilde på den kommende antikrist. Sånn er det. Et foraktelig menneske, som Bibelen sier her han er, et foraktelig menneske, som først ved flørting og ved gaver og smiger prøvde å erobre og få det jødiske folk på sin side, men siden like etter så drepte han 80.000 av dem. Hvis de ikke nøyaktig fulgte ham, og der har du altså et veldig bilde på den kommende antikrist. Vi skal gå over i det 9. kapittel, tilbake til det 9. kapittel, og la oss lese de første 19 versene. Dette er Guds inspirerte ord, det er innblest av Gud, det jeg sier må bare underordne seg det som står skrevet her, som er innblest av Gud. Det veksler, vet du. Nå føres vi, i dette kapitlet, føres vi plutselig tilbake fra Antiochus Epifanes skrekkregime, antikristens blodige forbilde. Så føres vi nå tilbake til Daniel og hans tid, og vi føres sammen med Daniel inn igjen i hans bønnerom.
Han hadde jo en sal i den her, denne rom, med vinduet åpent mot Jerusalem. Og her står det, i Darius, Ahasverus sønns første regjeringsår, han som var amedisk ett og som og var blitt kong over Kaldeo-riket. I det første året av hans regjering la jeg, Daniel, i bøkene merket til tallet på de år som Herren hadde talt om til profeten Jeremias, at han ville la fulle 70 år gå til ende, mens Jerusalem lå i ruiner. Da vendte jeg mitt ansikt til Gud Herren for å søke ham med bønn og ydmyk, begjæring under faste og i sekk og aske, og jeg ba til Herren, min Gud, og bekjente og sa, «Akk, Herre, du store og forferdelige Gud, som holder din pakt og bevarer miskunnhet mot dem som elsker deg, og holder dine bud, vi har syndet og gjort ille og vært ugudelige og satt oss opp imot deg. Vi har veket av fra dine bud og dine lover, og vi hørte ikke på dine tjenere og profetene, som talte ditt navn til vår konge, vår fyrste og vår fedre, og til alt folk i landet. Dei, Herre, tilhører rettferdigheten, men oss, vårt ansiktsblyksel, som det ses på denne dag. Oss, Judas, menn i Jerusalems innbygger, og hele Israel, både dem som er nær og dem som er langt borte, i alle de land som du har drevet dem bort til, for den troløse skyld som de har vist mot deg. Herre, oss hører vårt ansiktsblyksel til, vår konge, vår fyrste og vår fedre, fordi vi har syndet mot deg. Hos Herre, Herren vår Gud, er barmhjertighet og forlatelse, for vi har satt oss opp imot ham. Og vi hørte ikke på Herrens vår Guds røst og fulgte ikke hans lover, som han forela oss ved sine tjenerprofetene. Men hele Israel overtrådte din lov og vek fra deg og hørte ikke på din røst. Derfor ble den utøst over oss, den forbannelse som han har svoret å sende, og som står skrevet i Mose Guds tjeners lov, for vi hadde syndet mot ham. Og han oppfylte de ord som han hadde talt med oss, og mot våre dommere som dømte oss, og han lot så stor en ulykke komme over oss, at det ikke under hele himlen har hendt noe sådant som det har hendt i Jerusalem. Efter det som skrevet står i Mose lov, kom all denne ulykken over oss, men vi bønnfalt ikke Herren vår Gud, og vendte oss ikke om fra våre misgjerning og aktet ikke på din sannhet. Derfor hadde Herren ulykken stadig for øye og låte komme over oss, for Herren vår Gud er rettferdig i alt han gjør, men vi hørte ikke på hans røst. Og nå, Herre vår Gud, du som førte ditt folk ut av Egyptens land med sterk hånd og gjorde et navn som det er på denne dag. Vi har syndet, vi har vært ugudelige. Herre, la efter alle dine rettferdig gjerning og din vrede og harme vende seg bort fra din stad Jerusalem, ditt hellige berg. For på grunn av våre synder og våre fedres misgjerninger er Jerusalem og ditt folk blitt til spott for alle dem som bor omkring oss. Hør nu, vår Gud, på din tjenersbønn og hans ydmyke begjæring, og la ditt åsyn lyse over din ødelagte helligdom for din egen skyld, Herre. Vend, min Gud, ditt øre hit og hør. Opplad dine øyne og se vår ruin og staden som er kalt med din navn. For ikke på våre rettferdige gjerninger grunner vi våre ydmyke begjæringer som vi bærer frem for ditt årsymnen på din store barmhjertighet. Hør, Herre, Herre, forlat, Herre, gi akt og gjør det, og dryg ikke for din egen skyld, min Gud, for ditt stad og ditt folk er kalt med ditt navn, mens jeg ennå talte og ba, og bekjente mitt synd, og mitt folk Israels synd, og ba min bønn frem for min Gud, hellig bær frem for Herren min, mens jeg ennå talte i bønn, da kom Gabriel. Ser du? Han var ikke ferdig med bønnemødet før svaret kom. Og det er noe veldig fint med det. Vi kommer da inn i denne veldige bønnen, i dette 9. kapittel, og svaret på bønnen er, som han sier, mens jeg ennå ba. Daniels bønn, det er en mønsterbønn, og et eksempel på en hellig manns bønn og hans bønneverden. En bønn som bringer et umiddelbart svar fra Gud, et bønn som ikke Gud lurer på, skal jeg svare eller ikke, men bønnen har stig en effekt og stig en makt, at Gud måtte svare før han fikk sagt amen på bønnen. En bønn altså som rørte ved noe hos Gud. Og det er fordi at bønnen som Daniel ber her, det er et hjerterop. Det er en bønn hvor han identifiserer seg med nøden. Ikke sant? Det er det som gjorde at når Jesus ba for syke, så identifiserte han seg med sykdommen. Der står han ynkes inderlig. Han gråt, han ynkes inderlig over dem. Det var noe at han tok det på seg. Forstår du? Det var noe som at han gjorde seg til ett med dette folket.
Han sier det, vet du, i stadig, han sier i dette elendige folk, jeg er profet, jeg ber tre ganger om dagen, jeg har syner og åpenbarelse, så jeg tyder drømmer, jeg har nådegaver. Han sier ikke det. Han sier her i det femte verset, vi har syndet. Jeg finner ikke noen sted hvor Daniel hadde syndet. Allikevel sier han, vi har syndet. Siden i det femte verset, vi har veket av. Sjette verset, vi hørte ikke. Sjuende verset, vårt ansiktsblyssel. Han hadde ingenting å bluse over Daniel, men han gjør seg til ett med dem. Tiende verset, vi hørte ikke på Herren vår Gud, og så videre. Det er vi og vi. I midten av trettende verset, vi bønnfalt ikke Herren vår Gud. Du ser, hele tiden så tar han og sier vi og vi og vi igjen. Han tar på seg Guds folks synd. Og på den måten at han tar på seg Guds folks synd, så blir han som Jesus et stedfortredende offer. Han går inn på en måte, ikke fordi at han erstatter Jesus, men du forstår bildet, han går inn på samme måte som Jesus og tok vår synd. Så når Jesus døde, så døde han for en synd ikke han hadde gjort. Og her er det at han går inn og roper til Gud om nåde for noe som ikke han personlig trenger nåde til. For nå er han altså ikke bare en profet, Daniel. Nå er han ikke bare en profet som bringer et så, sier Herren, ned til folket. Men nå er han presten som bringer folkets nød tilbake til Herren. Nå går han inn i prestetjenesten og i ypperste prestetjenesten, som bærer frem folkets synd og nød, og roper til Gud om nåde. For nå er det det at de har ingen prest. Ja, men kunne de ikke hatt en eller annen prest, en levitt eller en ypperste prest? Kunne ikke en eller annen dukket opp som hadde bedt denne bønnen på vegne av folket? Men de har ingen prest. Hvorfor har de ikke det? Nei, han sier i 17. verset, Herre, la ditt åsyn lyse over din ødelagte helligdom. Helligdommen, Guds tjeneste, er ødelagt. Derfor måtte profeten gå inn og gjøre prestetjeneste. Det er en veldig talende tekst, og jeg skulle ønske jeg kunne legge den ut sånn som det burde lagt ut. Men det har vært tider hvor Guds menighet er så ødelagt. La meg si ødelagt, men hvor Guds menighet er så redusert i forhold til det den skulle være. At hvis Gud har ett vittne i byen, ett vittne i tiden, så må det vittne være apostel, profet, evangelist, hyrde og lærer. Han må tale i tunger og tyde tunger, han må gjøre alt, for det er ikke noen andre. Det skulle vært fordelt på forskjellige tjenester, her skulle det vært en prestetjeneste, den eksisterer ikke. Derfor må profeten gå inn og så gjøre denne tjenesten. Men Daniels bønn var som det vi leser Jakob 5, vers 16, der så en rettferdig bønnsbønn har stor kraft i sin virkning. Og som nytestamentlig troende, så er vi prester. Vi må være klar over det. I 1. Peter 5, 2-5, så står der, «Bli også dere oppbygget som levende stener til et åndelig hus, et hellig presteskap, til å frembære åndelig offer som tekkes Gud ved Jesus Kristus.» Så i 1. Peter 2, 9, så står det, «Men det er en utvalgt et kongelig presteskap, et hellig folk, et folk til eiendom, for at dere skal forkynne hans lyse, som kalt dere fra mørket til sitt underfulle lys.» I vers 1 så ser vi at en veldig fin side ved Daniel, at Daniel er en profet. Han er en drømmetyder, han er en med nådegaver. Han er en med en spesiell utrustning som ingen andre hadde. Han har syner, visjoner, drømmer om hele verdenshistorien. Ser han? Allikevel så er han ikke så høy på pæra at han ikke leser Bibelen. Kan du se det? Kan du se disse religiøse, hva skal du si, snørvalpene av karismatiske profeter i vår tid? Tror de bryr seg om hva som står i Bibelen? Jeg hadde et syn, jeg hadde en drøm, altså det overskygger alt. De har ikke engang lest Bibelen. Derfor så vet de så utrolig lite om hva som foregår i vår tid. For alt som foregår i deres verden, det er hva de har drømt et sted i Amerika eller langt vekk i stand. Det er det som de har drømt. Noe de har hentet opp fra et eller annet mirakuløst karismatisk stevne. Her ser du den store profeten Daniel, som er en av de tre hellige menn i Bibelen, som er omtalt som hellig. Han leser Bibelen. Han leser Bibelen tross sitt enorme arbeidspress, både i statsforvaltningen og som Guds eneste sendebud på den tiden. Så har han altså tid til tre ganger om dagen
og går hjem fra jobben, inn i kammerset sitt, åpner vinduet, bøyer kne, ber til Gud tre ganger om dagen. Og han har tid til å lese det som står i Bibelen. Og han leste altså Jeremias 25, vers 11-12. Og der står det, og hele dette land skal bli til en ørken. Det sa Jeremias. Like før Danes så levde Jeremias. Hele dette land skal bli til en ørken, til en ødemark, og disse folkeslag skal tjene Babels konge i 70 år. Og i Jeremias 25, vers 12, men når 70 år etter ende, da vil jeg hjemsøke kongen i Babel og folket der, sier Herren, for deres misjernes skyld, og jeg vil hjemsøke kaldernes land og gjøre det til evige ørkener. For så sier Herren, når 70 år er gått til ende for Babel, vil jeg se til dere oppfylle for dere mitt gode ord, og at jeg vil føre dere tilbake til dette land. Dette ser altså Daniel og leser i profeten Jeremias. 70 år. Så begynner han å regne tilbake. Det er bare ett år igjen av de 70 årene. Det er gått 69 år. Det er gått 69 år, og bare ett år igjen. Og ikke en ting tyder på at noen befrielse av jødefolket står rett for døren. Gud kan da ikke rekke å gjøre det i løpet av den korte stunden som er igjen. Da ville vi ha sett tegn på det, tydning på det. Vi ville ha sett at dette landet var gjære, og så videre, og så videre, og så videre. Men det var ikke det. Det var ikke det. Det var ikke det. Alt var som før. Daniel var nå nesten 90 år gammel. Han var cirka 90 år gammel. Og det er ett år igjen. Før deadline går ut for en profet, før han blir en falsk profet. Har Gud kontroll over situasjonen? Rett før 70 års timeglasset løper ut, så gir Darius en befaling til jødefolket, husker du? Nehemias munnskjenken kom inn. Så gir han en befaling, reis tilbake og bygg opp igjen de nedrevne murene. Sett inn igjen portene. Gjenreis fedrenes by. Bring den tilbake til det som Gud en gang bestemte den til. Like før at det så ut som at Gud ble en løgner, så viser han at han har makt til å snu kongers hjerter som vannbekker i hans hånd. Det er Gud mektig til. Ja, så kan du si i Daniel kontekst, nå er det gått 69 år, og hva i rige verden, i dette frafallende folket, jødefolket, som har hengt alle harpene på vidjene, og som har begynt å blande seg med Babylons folket, og begynt å studere deres kabbalistiske tankeganger, og begynt å forme, hva skal du si, de talmudiske skrifter, alt dette som skjedde mens de var i Babylon, det enorme religiøse frafallet, er det noe som skulle få Gud til å føre disse frafallende menneskene tilbake til løfteslandet? Det er jo ikke én ting som taler for at profesien skulle ha noen mening, men likevel så gjør Gud akkurat det han har bestemt. Akkurat det han har bestemt. Det er det som gjør at man blir imponert over Herren. Daniel kontekster, det her nytter du ikke å be. Hva i verden kan en mann gjøre i bønn i dette? Allikevel så står det her at han ba og han fasta, og han kledde seg i sekk og aske. Ja, det var litt av et bønnemøte. Det var litt av et bønnemøte. Det er noe med dette med vedhold. Det er noe med dette med intensiteten i bønnen. Jeg satte og så litt på det i dag, der som står i Lukas evangelium 11, vers 5-8. Det er Jesus som sier det, om denne her persistente måten å be på. Denne, hva skal du si, ikke gi seg, ikke se vanskelighetene, ikke tenke dette går ikke, men bare stå på, som du vet du leser i Lukas, og som denne enken som bare gikk til bare banka, inntil hun fikk rett. Men der i Lukas 11, vers 58, så sa Jesus til deg, om noen av dere har en venn, og kommer til ham midt på natta og sier til ham, kjære, lån meg tre brød, for en venn er kommet til meg fra reisen, og jeg har ikke noe å sette frem for ham. Skulle da han der inne svare, gjør meg ikke uleilig, døra er alt lukket, og mine småbarn er i seng med meg, jeg kan ikke stå opp og gi deg det. Jeg sier dere, om han ikke står opp og gir han det fordi han er hans venn, så vil han stå opp for hans ubluhets skyld og gi ham det han trenger til. Men her står det at Daniel, jeg hadde just en samtale med noen i går, var det vel, om dette her med faste. Og jeg sier ikke at
ikke mennesker skal faste. Det sier jeg ikke. Men jeg vil allikevel etterlyse om noen her kan finne ett ord om noen som fasta etter Golgata. Var det ett sted? Og jeg tror at det går an å innvise for Gud, for sin egen del. Sette av tid som ikke brukes til menneskelig og kjøttes og magens begjær og hva skal jeg si, øynesyst og store og hva skal jeg, vellevne, alt dette her. Men ingen, og det sier jeg med stor myndighet, ingen må tro et øyeblikk at faste kan legge noe til Guds fullbrakte verk. Hvis denne mannen kan ikke bli helbredet, bare på grunn av det Jesus gjorde, men jeg skal tenke på å helbrede han hvis noen vil faste 40 dager for han, ikke tale om jeg arresterer sånn en tanke, som 100% ubibelsk, den hører ikke med til evangeliet. Den hører ikke med til evangeliet, men det er disse tingene, disse her påbudene, som er så smigrende for kjøttet, at jeg hjalp Gud å helbrede den. Jeg hjalp Gud å få det igjennom, fordi at jeg klarte å la være å ete i noen uker. Ingenting av det har med evangeliet å gjøre. Det ser jeg med stor styrke. Ingenting av det har med evangeliet å gjøre. Paulus sier han var ofte i faste. Slå opp grunntekstordet, han var ikke ofte i den type faste som vi tenker på, men han var ofte uten mat. Han sier, jeg vet hva det vil si å ha overflod, og jeg vet hva det vil si å lide trang. Ofte hadde han ingenting å ete. Han var ofte i faste, for han eide ingenting. Du finner ingen faste etter Golgata, når det er fullbrakt, som skulle påvirke noen åndelige resultater. Den som kan finne det, han må gjerne korrigere meg. Men at det likevel kan være nødvendig å altså ikke for å imponere Gud eller legge noe til, men for det at man får mer tid og konsentrasjon, klarer sitt eget sinn, blir mottagelig for nye tanker, åpenbarelser i åndens verden. Det har jeg opplevd mange ganger. De andre som da skriver sine bøker om faste, de henter alle sine skriftsteder fra det gamle testamentet. Dette slag drives ikke ut uten ved bønn og faste. Det ble aldri sagt etter Golgata. Aldri etter Golgata. Det var før Golgata. Før Golgata helbredet ikke et eneste menneske i kraft av det fullbrakte verket, men i kraft av en annen dimensjon i Guds verk. Det må stå klinkende klart. Men de er så trøtte av det religiøse. Jeg er så trøtt av de som skal imponere Gud og mennesker ved å så beherske et eller annet som de tror skal liksom være en slags utstrakt hånd til hjelp for Gud. Det har vi altså ingen bibelsekning på. Her er det at Daniel kunne jo også ha sagt, tenk deg nå den tanken, Daniel kunne ha sagt, Jeremias har sagt, så sier Herren 70 år. Ja, men da er det jo 70 år. Da skal jo ikke jeg å be. Hva skal jeg da be for når det er 70 år? Hvis Gud har fastsatt en tid, hvorfor skal jeg da be? Det vil jo skje uansett. Men vi må ikke glemme at Gud, han har knyttet sine fastsatte tider og timer til et samarbeid med sitt folk. Til et samarbeid med et folk som han skal få del i herligheten og del i det verk som Gud gjør. Du vet, Paulus skriver til filippenserne at jeg sitter i fengsel, men jeg håper snart å komme ut fra fengselet ved deres bønner og den hellige ånds hjelp. Ikke sant? Det ble gjort inderlig bønn for Peter da han satt i fengselet, og en engel kom og fridde Peter ut. Ikke sant? Så Herrens makt, Herrens våpen til å utfri Israel fra fangenskap i Babel, 70 år fangen. Herrens våpen, et av de våpen var en hellig manns bønn. Det var et av de våpen som Gud brukte i sin hånd. Det var Daniels bønn. Tror du ikke? Det måtte være det. For i Daniel bodde der en ånd. Han ba i en ånd som var forenet med ordet. For ordet er ånden. Ordet er ånden. Hellige menn talte drevet av den hellige ånd. Så denne ånden bodde i Daniel, og i kapittel 5 og vers 11 sier jo den gamle dronningmora, hun sier, det finnes i ditt rike en mann i hvem de hellige guders ånd er, og hos hvem det i din fars dager ble funnet opplysning og klokskap og en visdom som guders visdom, og kong Nebukadnesar, din far, gjorde han til mester og til tegnsutlegger. Johan til mester for tegnsutleggerne, åndemannene, kalderene og sandsigerne, således konge, opphøy din far ham. Fordi det hos ham hos Daniel fanns en høy ånd,
og kunnskap og innsikt og evne til å tyde drømmer og løse gåter og utrede vanskelige spørsmål. Jeg mener Daniel, han som kongen ga navnet Belsasar. Send derfor budet til Daniel, så kun gjør han det i utydningen. Disse menneskene, Daniel, de hadde gjennom bønn kontakt med Guds ånd og tider og fastsatte stunder. For der står i 1. Peter 1,11 i det de hellige, de ransaget hvilken eller hva slags tid Kristi ånd som var i dem viste frem til når han forutvitnet for dem Kristi lidelse om herligheten deretter. Ja vel? Ja, men de er jo så frafallen. Daniel ba, og folket ble fri. Og til det kan jeg da si en ting vi er flinke til, i hvert fall er jeg flink til, og kaller flink eller ikke flink, men jeg påminner om frafallet, og jeg analyserer frafallet, jeg karakteriserer frafallet, og jeg har brukt tiår etter tiår på å plukke ut de frafallstendensene, både i og ut forbi menigheter og kirker. Det har jeg gjort. Men så er spørsmålet, når jeg skal stå for Gud en dag, har jeg brukt noen tid i bønn for å avverge frafallet? For at det kunne bli satt en stopp for frafallskrefter. Jeg vet at det som Gud har profetert kan ikke stoppe. Kan ikke stoppe det. 70 år er 70 år, hvor mye du enn ber, og hvor lite du ber. Men allikevel så kan man stille seg et spørsmål, at er vi for overfladiske i vårt arbeid i Nardus og distanserer oss fra frafallet, bare ser disse forferdelige frafall, disse frafallet predikantene og disse falske profetene? Det så Daniel også. Men det som jeg kan ta lærdom av her, det er at han gikk inn i det, i bønn. Han gikk inn og bidro i bønn til at Gud til tross for frafallet måtte gripe inn og redde ut de som skulle reddes. Og det gjør vi jo gjennom forkynnelse. Jeg bare setter det som en tanke her, som jeg vil bare ta med. Esekiel 3 og vers 17, så skal jeg si amen. Og vers 17 til 21. Mennesker, for dette er veldig alvorlige ting. Og en gang som jeg var i Finland i min ungdom og hadde møter, så hadde jeg et syn. Og jeg så meg selv stå med hvite klær. Og jeg så jeg hadde hendene ned, og det drøpte blod fra fingertuppene og nedover de hvite klærne. Det drøpte blod fra fingertuppene og nedover de hvite klærne. Jeg glemmer det aldri. Det er mange år siden det kom, siden jeg har nevnt det, for det har ikke kommet på det i disse årene. Men før den tid så nevnte jeg det av og til. For der står nemlig i Esekiel 3, vers 17. Menneskesønn, jeg har satt deg til vekter for Israels hus. Og når du hører et ord av min munn, da skal du advare dem fra meg. Når jeg sier til de den ugudelige, du skal visselig dø, og du ikke advarer ham, og ikke taler og advarer den ugudelige for hans ugudelige ferd, for å holde ham i livet, da skal han den ugudelige dø for sin misgjerningsskyld, men hans blod vil jeg kreve av din hånd. Men når du har advart den ugudelige, og han ikke vender seg om fra sin ugudelighet og fra sin ugudelige ferd, da skal han dø for sin misgjerningsskyld, men du har reddet din sjel. Og når en rettferdig, hør nå her, vender seg bort fra sin rettferdighet og gjør urett, så legger jeg en anstøtsten i hans vei, og han skal dø. Når du ikke har advart han, skal han dø i sin synd, og de rettferdige gjerninger som han har gjort skal ikke kommes i hu, men hans blod vil jeg kreve av din hånd. Men når du har advart den rettferdige om at han, den rettferdige, ikke skal synde, og han da ikke synder, da skal han visse leve, for det han lot seg advare, og du har reddet din sjel. Veldig alvorlig. Vi er forpliktet til å advare den rettferdige som forlater sin rettferdige vei. Hvis det ikke skal blodet kreves av vår hånd, og det har jeg sannelig prøvd på. Vi er ansvarlig for å advare den ugudelige, og hvis det ikke vi gjør det, så kommer han til å gå fortapt. Men han sier, hans blod vil jeg kreve av din hånd. Det hørte med til den gamle testamentets utvelgelse, men dog allikevel har paralleller til vår tid. Det tales i dag så lite om synden, og jeg er ikke den som taler om det er synd og det er synd, og en hel katalog over hva som er synd, alt for litt for kort hår til litt for korte skjørter, og litt for mye lakk her, litt for mye sverte der, alt dette enorme synderegisteret. Jeg ble så trøtt og lei av det, at man satt seg heller på å forkynne en natur som gjør det naturlig å leve for Jesus. Det er jo det man har satt seg på. Allikevel så må vi ikke gjøre syndefallet
til noe lettvint, det greier liksom der i Edens hav, eller så tenner ned et eller annet epleskott, det. Man må ikke gjøre det, syndefallet så lite og ubetydig selv, som det skulle nesten være som om Adam skar seg litt i fingeren med en lommekniv. Det dreier seg om mer enn det. Det dreier seg om det totale 100% avskillelse fra Gud. Derfor er det bare evangeliet som kan bringe en 100% tilbake til Gud. Det er ingen mellomordninger. Det er ingen plasterlapp på et sår i fingeren som hjelper noen ting. Ingen religiøse sakramenter. Ingen religiøse handlinger. Man er så trøtt og lærer det religiøse. Det er ingenting av det som hjelper i det hele tatt. Her er det Daniel, han påpeker årsak og virkning. Han sier, vi hørte ikke på profetene. Vi ventet oss bort fra Guds røst. Så er det Daniel avslutter dette her med et bønnerop til Gud om tilgivelse og ufortjent nåde. Og når han har ropt til Gud, tilgi oss av bare nåde, vi har vært uforstandige, vi har neglisjert de profetene du sendte med budskap, så sier Herren. Så er det Gabriel kommer fluksens med bønnesvar. Men når jeg tror på denne undervisning som denne boka her har i Daniel og i denne bønnen,